Her kaster småbarnsfaren en kinaputt ned i kloakkanlegget, mens hans sønn og en nevø står rett ved. Så går det fryktelig galt. At det var eksplosive gasser under kumlokket var nok ikke småbarnsfaren klar over. De tre ble kastet flere meter unna, men klarte seg med livet i behold. Faren som tente på kinaputten ble sendt til sykehus med alvorlige brannskader. Tilstanden til mannen skal fortsatt være kritisk. Et annet overvåkningskamera viser at det rundt 20 kilos tunge kumlokket flyr over tre etasjer opp i luften og knuser deler av en veranda på veien ned. Ingen andre i boligområdet skal ha kommet til skade.